Yeah. Uh-huh. So seductive. Hallo, folkens, og hjertelig velkomne til et nytt video. Nå så er det endelig på tide med en vanlig video igjen, og this is on my new room. For dere som har fulgt meg gjennom flyttebloggene mine har sett at jeg har flyttet nå. Endelig, det var på tide, og jeg kommer til å trives som faen her. Som dere ser, så driver jeg og fikser en ny bakgrunn. Og det er nettopp disse videoene her som gjør at jeg kan få denne bakgrunnen. Nå har ikke jeg sjekket liksom sånn høyden på kamera, ser jeg nå. No. Ja, det blir litt innzoomet av og til, og det blir litt utzoomet av og til, så alle tegningene blir med etter hvert. Så skal vi se nå da om vi får noen flere tegninger som jeg kan henge opp. Jeg har i hvert fall planlagt å henge opp tegningene deres på hele den veggen her, fordi jeg blir så glad. Jeg ble nesten litt hårøyt når jeg så på veggen etter jeg var ferdig. Jeg får spørsmål hele tiden om jeg har fått brevene deres, og kan godt hende ikke. Det er veldig mange brev som har kommet bort til posten, tydeligvis, for det er mange som sier «Jeg sendte flere måneder siden, men du har ikke fått det enda, lalala». Nå har jeg i hvert fall to stappa fulle bæreposer, så jeg skal prøve, og jeg ser at kameraet tar litt strøm, noe som er veldig dårlig gjennomført og planlagt av meg, men sånn er det. Så jeg tenker at vi bare kjører i gang, og jeg beklager for at jeg har brukt så sinnssykt lang tid på disse videoene her, men som sagt, så har jeg flyttet, og jeg har vært veldig, veldig opptatt med den flyttingen, og det har vært veldig mye stress rundt den flyttingen, men I'm back, bitches. Så skal vi kjøre i gang? Yep! Den første jeg har lyst til å starte med er denne her, fordi den tar så stor plass, fordi det er sånn, nei da, det er fordi at det er noe stort med henne. Ok, jeg skal lese brevet først. Veldig slapp av nå. Oi, her har jeg fått et helt fuckings hefte. Wow! Oi, der var det bildet av en jente, det vil jeg ikke vise. Til Nelly. Nydelig, elsker deg, luring, lystig, interessert, enestående. Wow, du har noe jævlig fin... Håndskrift. Jeg har laget en bok til deg som jeg tenkte du kanskje kunne lese i når du føler deg litt neffer og trist. Eller bare en hyper og 100% normale Nelly. Åh, dette er da meg. Jeg heter Tomina, 11 år gammel. Jeg blir 12 år på selveste kvinnedagen 8. mars. Da vil jeg ønske deg gratulerer med dagen på etterskudd. Stygg colaflaske. Ingen colaflaske går an å tegne stygg. Logoen din! Åh! Går det fint for deg at jeg klipper ut den og henger den på veggen? Fordi greia er at alle disse her har ingenting på baksiden. Det er derfor jeg klippte dem ut, fordi jeg har fått flere der dere har tegnet meg, men jeg har ikke ville klippe over teksten deres da. Til Nelly, jeg vil si en ting til deg, så her kommer det. Jeg har en type av angst, og har hatt det siden i fjor på denne tiden av året. Separasjonsangst. Det er virkelig ikke gøy når det dukker opp, men heldigvis vet jeg sånn cirka når jeg får det. Separasjonsangst er helt forferdelig. Heldigvis så sliter ikke jeg så veldig mye med det. Men jeg håper i hvert fall at du får den hjelpen du trenger. Jeg tenker at hun har skrevet fryktelig mye her, så jeg tenker at jeg skal prøve å korte ned den videoen her litt, men denne boka her er til meg. Den er ikke til dere, så jeg skal kose meg med den her etter jeg skrudde kamera. Jeg fikk jo også noen gaver fra jenta da. Badespagetti, tutti frutti. Kødder du? Nei, så kul! Er det sånn man kan kaste i bad? Nå har ikke jeg badekar da. Oi. Ok, det her må jeg sjekke nærmere hva er for noe. Kødder du? Mascara. Og jeg som akkurat har nesten blitt ferdig med min mascara. Damn girl, du leser tankene mine. What the fuck? Herregud, dere trenger jo ikke kjøpe sånne her ting. Kødder du? Body butter. Hårstrikk med diamant. Det er seriøst, Tomine. Altså, sær! Søte deg. Det er noe mer oppi her. Det er enten godteri, eller så er det badesalt. Det er godteri. Pop candy! Wow, de var fete. Jeg fikk nesten lyst til å bare ikke spise dem. Det var så kule innpakninger på dem. Damn girl! Wow! Det var en god start. Tusen hjertelig takk, Tomine. Jeg vil bare si kjapt at hvis du har lyst til å sende meg brev, så står adressen her. Den står også i alle infoboksene på alle videoene på hele kanalen min. La oss rulle til neste. Enda en stor en. Tar stor plass. Er nesten nødt til å åpne den med en gang. What the fuck is this? Hun elsker gaver. What the heat? What the heat? Bodyshop. Mango whipped lotion. Og det er en såpe, håndsåpe, tror jeg. Det lukta sinnssykt godt. Oi, takk! NK! Fyrstikker! Åh, tusen takk! Men herregud, jente, hva er dette her? Dette ser expensive ut. Er det lys? Kødder du? Jeg elsker lys. Kødder du nå? Det er bra at du har pakket din godt. Det er bra å ta forhåndsregler. Det er et lys! Åh, det var så fint! Med winter. Se da, det var så fint! Oh my god! Oh my god! Tusen hjertelig takk, herregud! Det ligger mer oppi her. Åh, det er så crazy.
Dere er veldig glad jeg sender meg sånne prøve... Jeg har masse sånne prøveeksemplarer av ting. New 2-in-1 foundation, maksfaktor. Her er den foundation jeg bruker, og det er faktisk sand jeg også bruker. Det er akkurat den av den foundation jeg bruker. Den var spot on. Daily Essential Sensitive Redness Anti-Age. Er det noe du prøver å fortelle meg, eller? Jeg vet jeg begynner å bli gammel dame! Åh, jeg synes jeg ser noen tegningen i her. Yes! Da har vi en til. Den var kjempefin med fila og greier. Kult, fett. Da skal den opp på veggen. Åh, enda en! Med colaflaske og fila. Dere har skjønt at jeg liker fila. Det er bra. Ok, skal vi lese her da. Hvis du hadde følt meg, hadde jeg begynt å gråte på Snapchat. Dessverre så adder jeg ingen på Snapchat. Kjære Nelly, du er en av de beste YouTuberne jeg vet om. En gang når jeg så deg i Oslo, men tørte ikke... En gang så jeg deg i Oslo, men jeg tørte ikke gå bort. Hver gang jeg ser på videoene dine, blir jeg så glad og begynner alltid å le. Jeg elsker vloggene dine, og under dina, de jeg elsker. Du er en av mine forbilder. Love you. Du er en fantastisk person som virker så glad og sprudlende. Hilsen, Kristine. Your brow, your eye. Nydelig. Elskelig. Lidenskapelig. Liker fargen rød. Intelligent. Elsker Coca-Cola. Tusen hjertelig takk! Jeg skal... jeg skal kose meg med det lyset i natt. Det hørtes veldig feil ut, men jeg mener... Tenne det på. Ja, la oss åpne neste. Neste paket ser sånn her ut. Og er ganske stor nå. Oi! Hei Nelly, jeg hadde tenkt å levere denne t-skjorta til Fretex, men så tenkte jeg på deg. Så om du vil ha den, så er den din. Du er en flott og sterk jente. Stå på med det du gjør. Du er kjempeflink. Hilsen Rebecca, 23 år. Fuck you! Jeg vil veldig gjerne ha den, og jeg er sinnssykt glad for at du ikke ga den bort til Fretex. Holy fuck! Tusen hjertelig takk! La oss ta med det neste. Åh, den som har laget... Det er litt lite til armbånd da, men jeg kan bruke en sånn pynt. Den var veldig søtt. Kjære Nelly. Du som tror du er en stjerne. Jeg elsker deg og dine videoer. Du er mitt største forbilde. Du er kul, morsom og flink og snill. Og sånn jeg i hvert fall har sett deg på YouTube. Når jeg ser på videoene dine begynner jeg å smile og le. Videoene dine er kjempekule. Hvis jeg vlogger vil jeg bli en YouTuber sånn som deg. Forresten så heter jeg Lise, har 10,5 år og bor på Strømmen. Kan du please sende meg en melding? Håper vi møtes en gang. Hjertelig hilsen, Elise, 10 år. Du er kul, står det. Yeah, I'm pretty cool. Tusen hjertelig takk, Elise. Du har tegnet så fint her også. Dere tegner meg med blå øyne. Jeg har grønne, da. Pay attention. Neida, jeg er tullet. Her var et armbånd til, gitt. Fancy. Men det var litt for stort igjen, da. Kanskje jeg kan bruke det som choker. I'm creative. Åh, enda en tegning! Yes, det er så bra, dere! Hei, Nelly. Åh, det er til min fantasy-spills. Hei, Nelly. Jeg heter Isabel. Jeg er 9 år og har fulgt kanalen din siden du tryna i skogen. Du er en dritbra YouTuber. Når jeg er lei meg eller sint, ser jeg på videoene dine. Da blir jeg på topp. På skolen når vi leker YouTubere, velger jeg alltid deg. Du er den beste. Hilsen, Isabel. Leker dere YouTubere på skolen? Faen, så fett! Yes, du har valgt den beste YouTuberen. Nei, jeg skal ikke... Tusen takk, Isabel! Her så har jeg fått en blyant. Og en sminkekos fra Real Techniques, er det sær? What? Og jeg har fått en pose kakao. Yes! Da skal jeg lage meg kakao etterpå. Her har du tegnet meg også! Jeg elsker når du tegner meg, det er så gøy! Hei Nelly, du er favoritt-youtuberen min i hele verden. Du er kul, smart, morsom og kjempesnill. Jeg vil bare si tusen takk for at du gidder å lage videoer til oss. Du har også inspirert meg til å lage min egen YouTube-kanal, som heter CutieS. Abonner! Stå på videre, I love you. PS, jeg vet ikke når du leser dette, men jeg ville bare si at jeg har nominert deg til gullsnutten. Hilsen Synne, 11 år. Tusen hjertelig takk, Synne, og tusen takk for kakaoen og pennen og eyeshadow-brushen. Og tusen takk for at du stemte på meg til gullsnutten. You're the best.
Next! Og dere er så kreative med innpakninger. Faen, det var dritfett. Oi, her var det jævlig mye tekst. Oi, han så fett! Det ser ut som en sånn Eskimo eller noe, som gråter. Kjære Nelly, jeg er en jente på 12 år fra Bergen. Jeg oppdaget kanalen din for noen måneder siden og ble helt betatt. I videoene der du snakker om litt mer alvorlig og vanskelig tema, så kjenner jeg meg litt igjen. Skolen har ikke alltid vært så lett for meg. Jeg gjør det bra, så det er ikke det. Jeg har følt meg mye ensom, blitt utestengt og har på en måte mistet venner. Jeg var bedre venner. Det før, så ja. Pluss at jeg alltid har vært ganske tynn. Det var dager der jeg rett og slett ikke orket å gå på skolen. Jeg var ikke deprimert, for det er et veldig sterkt ord, men jeg var og er fortsatt veldig mye lei meg. Når jeg ser at du er veldig lei deg, så føler jeg meg litt igjen. PS-tegningene med jenten på er en kopi av en jeg lagde på skolen i en periode hvor jeg var veldig lei meg. Da prøvde jeg å uttrykke følelsene mine. Åh, shit, man. Dette ble kanskje et litt komplisert brev, men jeg bare måtte få det ut. Men dette brevet skulle opprinnelig ikke handle om meg, så her er noen varme ord om deg. Du er sprudlende. Du er helt utenomjordisk vakker. Humor din er sykt bra. Pluss, pluss. Elsker kanalen din. Denne kan du lese i en video. Håper du gjør det. Mange varme klemmer fra Rakel. På 12 år. PS, jeg skriver ikke at jeg har stygg håndskrift, for det har jeg ikke. Det har du absolutt ikke. Kjære deg. Du er 12 år gammel. Dette er noen av de sterkeste brevene jeg har fått, og jeg vil bare si tusen takk for at du stoler på meg, og vil at jeg skal vite det, og jeg håper virkelig at ting ordner seg for deg. Og jeg vil veldig gjerne at du skriver til meg på Instagram, så kan jeg gå og prate litt, så kan jeg enten dele mine personlige erfaringer med deg, så kommer det også videoer da, hvor jeg snakker om dette. Tusen hjertelig takk for at du fikk brevet, Rakel. Love you. Da tar vi det siste brevet her. Åh, her har jeg fått tegning. Ole Brom klistremerke. Til Nelly. Kan leses på video. Hei, jeg heter Dina. Jeg vet at jeg skrev Dina med liten D, men orket ikke å viske ut. Jeg elsker videoene dine. Jeg er 12 år og bor i Stathelle. Nydelig. Elsker videoene dine. Latterlig morsom. Lat på en god måte. Interessant og er kul. Jeg elsker når du gjør til stemmen. Håper du likte gaven. Hilsen Dina. Jeg elsket den. Jeg skal finne noe kult jeg kan sette dem på. Så har hun tegnet meg. Tusen takk! Det var det jeg rakk for i dag, dere. Kameraet mitt holder på å dø ut, men jeg lover at jeg skal filme alle disse, så jeg blir ferdig med all posten, sånn at dere får sett at jeg har fått brevene deres. Tusen hjertelig takk for alle brev. I love you so much. Hvis dere likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!